Hei, jeg heter Dyr, og jeg går IKT servicefag. Jeg andreårslærling for Skedsmo kommune. Og jeg gikk IKT fordi jeg synes det veldig greit. Det veldig mye frihet, og det noe jeg har alltid lyst til å gjøre. Det som bra med IKT at det veldig mye frihet. Du bestemmer veldig mye hva du interessert i. Hvis du liker å programmere, kan du drive med det. Hvis du liker å sette opp PC-er, kan du gjøre det. Og jeg synes det veldig mye frihet da, at det greit at du kan bestemme hva du skal gjøre, og hva du vil utvikle deg selv som person og gjøre. Noe annet som greit med IKT at du har masse jobbmuligheter. Verden bare PC-er IT nå, så uansett hva du er interessert i innen PC, så kan du få en jobb veldig lett da.